Før denne videoen starter, skulle jeg bare si at jeg og Dennis kommer på Valstrandfestivalen 25. august. Så vi kommer til å ha et slags show, og så blir det et meetup etterpå, hvor det blir mulighet til å ta bilder og få autografer. Ta og sjekk linken i beskrivelsen hvis dette høres interessant ut. Her er videoen, om man kan kalle det en video. Uansett, ta og kos dere. Ha det bra. Herman? Hei, Olsen! Og velkommen til Mallorca! Ok, så nå er det sommerferie. Vi er i Mallorca, nærmere sagt Palma. La meg vise dere. Ok, så hotellet vårt er kun 2 minutter fra stranda, eller 100 meter, så følg med her. Ok, så vi skal være her i litt over en uke, og derfor så tenkte jeg å starte opp her med å se om vi finner spansk godteri. Ok, så vi er litt forskjellige her. Er det noe, finnes egentlig spansk godteri? Denne har jeg ikke sett før. Un producto el barado en las islas. Baleares con deliciosas patatas. Jeg hadde spansk i 3 år, og det er det jeg fikk ut av det. Det ser jo lite legit ut, men det står País de origen España. Og país, det betyr komme fra. Det lærte jeg under spansken. Det ser jo ganske spansk ut, ikke at jeg vet hvordan spansk godteri ser ut, men det ser godt ut. Og det liker vi. Hva fant du den her, man? Lakrit. Hva faen, det blir jo litt penger da. Den her koster... Se. Ok, så den koster 4,2 euro. Og det er jo 42 kroner, så jeg vil påstå. Det er ganske dyrt, egentlig. Jeg trodde Spania var litt billigere. Men så kan det være at vi er på en litt sånn rar butikk nå, som skammer oss. Men det går bra. Den koster 9 kroner. 1,5 liter. Så det er jo det vi har påstått er billig. Ok, så da fikk jeg handla med litt spanske matvarer her. Tenkte å teste ut. Det kostet 9,25 euro. Så under 100 kroner. Det vi har påstått er... Jeg vet ikke om det er greit eller dårlig, men det er i hvert fall noe godteri. Og jeg er klar for å smake på det. Ok, så da har vi fikset thumbnail, og vi skal smake på det vi fant av spansk godteri. Nå vet jeg ikke helt om det her er hva spanjoler spiser. Spanjoler, sier man. Det er godteri som er kjøpt i en spansk butikk, og da får det være spansk godteri. Ok, så vi starter med Aros Chocolate Negro. Det her er quality content. Ok, det her ser litt smelta ut. Godt førsteinntrykk, vil jeg påstå. Ser ut som noe kjekstype. Ok, er du klar? Den var god. Så nå skal dere egentlig bare se på at vi smatter i oss godteri. Julius, beskriv smaken med 3 ord. Ok. Skål! Å, den var derlig. Du smakte sånn greie vi pleier å kjøpe i Sverige. Ja, sånn multivitamin. Ja, enig. Ja, den var god. Er det så dårlig? Wow! Lukter vanlig. Ja, lukter helt bra. Så, vi koser oss. Hva lukter det? Det lukter jo potetgull. Potetgull smatter det også. Så får vi ta og skylle det ned med naranja. Yeah!
Nå skal vi prøve ut spansk lakris. Jeg elsker lakris, så jeg håper at det her er god lakris. Hva lukter det? Det lukter lakris. Gjør det. Ja. Kjør på. Smaker litt lakris. Og så må vi jo skylle ned før vi smaker på en ny godis. Ja. Vent da. Det er sånn dritfort for Så går vi for siste candy, og den som ser mest eksotisk ut. Så det her er 400 gram med godteri, det kostet 42 kroner. Så det vil si at hektoren får 100... Nei, for, ja, jeg vet ikke hva mattestykket mitt er nå. Men det er ca. 10 kroner hektoren. Og i Norge så koster det jo nå rundt... Hva er vanlig? 13. Jeg er 15. Så det er ikke så mye billigere enn Norge, og Sverige hadde vært billigere enn det her. Så jeg vil ikke påstå at det er så mega billig. Her i Spania. Den der kostet 9 kroner. Det er billig, men det er liksom relativt. Så nå prøver vi to forskjellige biter. Ja. Og så smaker vi litt. Det var god! Her skal jeg prøve den. Hva er det? Det smakte jo råttende muggsopper. Æsj! Hvis du har klart å komme deg helt hit i videoen, så må vi bare klappe med en klapp. Det betyr at du ikke har noe bedre enn å se to slaskete karer spise godteri, og smatte og slurpe og rape. Veldig hyggelig, altså. Så bare ta og abonner, og så kan du ta og sjekke ut de to videoene under her. Ta og sjekke ut Julius sin kanal, Julius Dahl, og så snakkes vi. Ha det bra!